Så husker jeg at det var en del diskusjon, særlig i media, om det her med tidlig mottakssamtale for flyktninger når de kom til Norge, med fokus på psykisk helse. Fordi det ikke noe nasjonal plan. Det virker som at det litt tilfeldig fra hvor man kommer egentlig, hvordan man blir tatt imot. Så var det her oppe i prioriteringsrådet i januar, og så bestemte de at, eller de kom frem til at det ikke var nok dokumentasjon på at det hadde effekt med tidlig samtale med fokus på psykisk helse. Så lurer jeg på hva slags konsekvenser får egentlig det for flyktninger i Norge med muligheten for å få god helse? Jeg bare si at jeg synes det en ganske dårlig unnskyldning å si at det ikke god dokumentasjon på at den intervensjonen har effekt. Fordi da vil jeg se på hva slags forskning er det som er gjort på dette feltet her, og det tror jeg ikke mye. Forskning koster penger, og noen må betale for den, og noen må ha en grunn til å få noen resultater. Og det å forske på noe som skal vise at investering i flyktninger er bra, hvem betaler for den forskningen? Så jeg tror ikke den forskningen finnes, så da er det lett å si at den dokumentasjonen ikke finnes. For meg så er det helt opplagt at det å se noen tidlig, det er noe som går igjen i alt arbeidet vi driver med pasienter. Det å fange opp ting tidlig. Det er intuitivt å fange opp en sykdom tidlig. Det er så mye bedre enn å fange den opp når den har fått utviklet seg og fått masse komplikasjoner og bivirkninger og sånt. Så bare en ren logisk tankegang i hodet mitt tilsier at det er et fornuftig tiltak. Mm. Jeg synes også at det er nesten litt rystende. Fordi, ikke sant, altså, av og til så må man liksom stole på common sense, ikke sant? Og høre altså veldig mange, om ikke alle, den blandet gjeng som kommer, men mange av dem har jo vært igjennom infernoer, altså, de, ikke sant? Mange av dem har vært under angrep. De har sett noen bli drept ved siden av seg. De har noen, som Nora kjenner godt til, vært i fengsel, vært torturert. De har vært gjennom en dramatisk flukt, mange av dem med livet på spill, kanskje overgrep, mishandling. Og så skulle vi sitte i et direktorat og bestemme at nei, disse menneskene skal ikke ha en slags første samtale for å bringe på det rene, hva slags hjelpebehov de har i sine herjede sjeler. Det er clean kokos. Ja. Jeg har veldig lyst til å følge opp det, fordi at jeg må si at jeg satte morgenkaffen i vrangen da jeg hørte det, om et vedtak som altså skulle gå i retning av at det ikke var evidensbasert eller ikke være nok grunnlag for å stille spørsmål til mennesker. Har du vært utsatt for overgrep? Har du vært utsatt for alvorlige hendelser? Og er din, hvordan har du de helsa di? Altså tenk på hele Norges folkehelsetenkning bygger jo på å kunne finne ut av ting litt tidlig. Hele første fireårskontrollen av barn i Norge. Altså man kan jo spørre seg, skal man slutte å spørre foreldre hvordan disse fireåringene har å undersøke dem? Altså det er et eller annet, men jeg begriper ikke fra hvilken planet et sånn tenkning er hentet fra. Men jeg vil jo si sånn, altså det har jo faktisk Helsedirektoratet i mange år nettopp jobbet for å styrke akkurat det at man skal stille spørsmål, man skal finne litt ut av ting, ikke for at man skal diagnostisere eller lage noen voldsomme opplegg rundt dette som jeg var inne på i sted, men for at man skulle kunne finne ut hvem er det vi bør følge opp litt videre og kunne yte bistand. Det er flyktninger med de verste historier som kan si, ja, jeg vet at jeg har det vanskelig, nå vil jeg bare prøve å komme meg i gang, jeg vil prøve å komme meg i gang med arbeid, jeg vil prøve å finne et sted for barna mine og ha det bra, og så etter hvert vil jeg komme tilbake igjen til det jeg sliter med. Mange svarer slik, andre vil ha rett og slett behov for ofte lavterskeltilbud av typen hjelp til foreldre og barn, støtte til at det er faktisk det du opplever, altså rett og slett psykoedukasjon, det å lære om naturlige reaksjoner, det at man faktisk sover dårlig, det at man drømmer om torturisten om natten, det er ikke galskap, det skjer med nesten alle som har vært utsatt for slike hendelser. For mange er det i seg selv en utrolig viktig ting å vite om. Så jeg i hvert fall skal gjøre det jeg som står i min
makt til at at man fortsetter å styrke dette arbeidet for å få tak i folk tidlig, nettopp som du sier, unngå kronifisering, unngå at situasjonen forverrer seg. Jeg bare sier dette her forskningsargumentet som ofte brukes. Jeg veldig for forskning, altså det vi alle. Det, vi lever av det. Vitenskap kjempeviktig, men det det en tid for en ting, og det en og det som tid og utide. Og som vi sier at lack of evidence of effect is not the same of evidence of lack of effect. Altså bare fordi det mangler evidens for at det har en effekt, så betyr det ikke at det faktisk ikke har en effekt. Og bare for å si det, for eksempel, det finnes ingen randomisert, kontrollert studie som viser at røyking gir lungekreft. Men alle vi vet, jo, det jo common sense at det gjør det, ikke sant? Så sunn fornuft, som Per sier, det må vi ha mer av også i denne sammenhengen. Mm. Mitt oppfølgingsspørsmål var egentlig om dere var enige at det ikke var noe, at det var riktig at det ikke fantes nok forskning på det her. Det virker som at det ganske dere enige, eller uenige i det. Men dere enige. Jeg har ikke sjekket all forskningslitteraturen på det feltet der, men forskning og politikk og alt det der, vi har jo en viss anelse om hvordan det henger sammen, og jeg kan ikke tenke meg at det finnes store, gode, høykvalitetsstudier på førstegangssamtale med flyktninger. Nei, pluss at altså, vi må jo ikke lide av overtro på forskning heller. Altså, vi må vi bruke folkvett. Men hvordan får vi det inn da, når de som skal bestemme, de skal bare stole på forskningen? Hvor går vi da? Nei, da må vi mobilisere. Og nettopp folkevett og gjerne i debatter på litteraturhus, i avisen, i debatten på TV for ja, vi må overbevise om det urimelige i dette. Men kan jeg få spørre deg om noe, Gunhild Durog, fordi siden dere er på nært hold, det kom en bok, den er veldig god, for noen år siden, Tapt barndom, eller Si Førde, en strålende psykiatrisk sykepleier på Nordvestlandet et sted, som har arbeidet på nært hold, i asylmottak i flere kommuner, drev med utviklingsarbeid, kvalitative studier. Hun har skrevet denne boken, og hun rapporterer et litt blandet regnskap da, når det gjelder helsearbeidernes moralske, hadde jeg nær sagt, og faglige kvaliteter i møte med asylsøkerne. Noe av det hun skriver, og det er jo skummelt, altså det er ikke noe svartmaling, for hun, det er mye rose og mye hun er stolt av også, men hun sier også at for ofte blir de unge asylsøkerne behandlet som urent gods, returgods, rapporterer om hjelpere som møter de mindreårige asylsøkerne med mistanke, kulde og fiendtlighet, og som altså er smittet, som veldig mange av oss ellers i landet, av dette menneskesynet. Er det noe i dette? Jeg er veldig heldig som jobber med veldig engasjerte og flotte folk som virkelig brenner for det de gjør. Så personlig har jeg jo ikke sett det på mitt arbeidsområde, men jeg vet at det finnes. Absolutt. Forskning. Mm. Jeg er litt sånn fristet til, siden vi holdt på med dette med forskning, fordi at, ikke sant, spørsmålet var om det var forskning som viste at tidlig tiltak og tidlig hjelp til mennesker som har vært utsatt for alvorlig overgrep hadde en eller annen effekt. Altså, det er jo et utrolig problematisk spørsmål å stille. Men det er jo forskning på veldig mange områder når det gjelder flyktninger. Sånn at vi må ikke late som det ikke er forskning. Det er massevis av forskning. Og blant annet altså, en undersøkelse som ble gjort i Norge, riktig nok for en del år siden, så tok man altså intervjuet 900 nyankomne kosovo-albanske flyktninger om deres situasjon. Hver av dem fikk et relativt langt intervju. 3 måneder etter ble disse spurt om helsetjenester. Ut fra det de hadde rapportert av hva de hadde vært utsatt for, så ville man ha antatt at deres behov for helsetjenester ville vært veldig stort. Det var betydelig lavere enn det alle hadde gjettet til på forhånd, med utgangspunkt i hva man visste om dem. Og det er gjort veldig mange studier som viser at forekomsten av
av helseproblemer ganske stort hos personer som har disse belastningene. Det har man fra Holland, man har den fra Norge, man har den fra massevis av land. Og senest nå en rapport fra Serbia, som kom bare nå for få dager siden, som viser at det et veldig høy grad av de som nå reiser gjennom Serbia, som har vært utsatt for tortur, ikke bare i hjemlandet, men også underveis i forbindelse med menneskesmugling og så videre. Så vi har jo masse forskning på disse tingene, og da å skulle sette parentes rundt flyktninggruppen og si at de de eneste personene i verden som ikke på en måte skal tas imot med en type god kartleggings- og helseundersøkelse for å finne ut av hvordan kan vi prøve å redusere disse problemene, det ser jeg på som meget alvorlig. Og det og dette gjelder jo også som Wasim Klok var inne på. Det gjelder jo også somatisk helse. Mm. Ja, selvfølgelig psykisk helse. Men mange har jo, på grunn av den nødsituasjonen de har levd i kanskje flere år, og påkjenninger på flukten, de har mangelsykdommer på grunn av dårlig ernæring en del, de har sykdommer i muskel-skelettsystemet efter skader og brudd, de har neurologiske tilstander hvis de har vært utsatt for tortur og så videre. Så det gjelder jo også at mottaksapparatet har en god kapasitet i å kartlegge både kroppslig og psykisk helse som de er i høy risiko for. Og ikke minst så er det jo folk som på grunn av krig, ikke har hatt ordentlig oppfølging av sine eksisterende sykdommer, kroniske sykdommer. Mm-hmm. Altså, tenk på i Syria, hvor lett er det å få tak i insulin for en diabetiker? Mm-hmm. Hvor lett er det å få tak i kolesterolmedisinene, som er viktige? Mm-hmm. Hvor lett er det for en ung jente å få tak i prevensjon? Mm-hmm. Alle disse tingene her. Så ja, altså, det igjen så kommer jeg tilbake til det. Det sier seg så selv at å ta tak i det så tidlig som mulig, det er fornuftig.